Jeg vet ikke hva din historie men jeg fikk høre gjennom hele skoletiden at alle dyr og planter som vi har i dag utviklet seg med mange små steg av noen få små celler til det som vi ser i dag. Så møtte jeg noen vitenskapsfolk som tenkte helt annerledes. De stilte spørsmål til Darwins evolusjonsteori. Og ikke fordi de hadde religiøse motforestillinger. Nei, de stilte spørsmål fordi de oppdaget noe som ikke stemte med det gamle paradigmet. La oss tørre å se på virkeligheten og forske på hva som sant. La oss se på sommerfuglenes verden. Sommerfugler begynner sine liv som egg, som må bli plassert på nøyaktig riktig plante, ellers vil larven dø av matmangel. Denne lille spisemaskinen kan øke sin fødselsvekt 3000 ganger i løpet av 2 uker. Den skifter ut huden sin ettersom den gror, og spinner til slutt et silkefeste der den klyper seg fast. In a metamorphic insect, what you've got is 2 body plans. You have to first form 1 functional body plan, and then you have to switch gears, and you have to take and form a new body plan. Metamorfose er navnet på prosessen der en larve forandrer seg til en sommerfugl. Det er i dag mulig å skanne innsiden av en sommerfuglpuppe for å se hva som skjer i overgangen fra larve til flyvende insekt. For første gang kan mikroskopets bilde bli bygd sammen til en 3D-modell av prosessen, der vi ser hvordan sommerfuglen tar form på innsiden av en puppe. Fra det øyeblikket larven faller til ro i puppen, blir larvens kroppsdeler smeltet ned, slik at materialet kan bygges om til sommerfuglens vinger, fasettøyne, kjønnsorganer og navigasjonssystemer av både skjønnhet og finess. Men den uunnværlige celledød i puppen for at metamorfose skal fungere, trosser Darwins teori om naturlig utvalg. One of the fundamental requirements of natural selection is reproduction. You've got to be able to make copies of yourself, in particular of your genes. You've got to be able to pass them on. But a chrysalis, unless it represents a bridge to something yet to come, is really a casket. If you're a caterpillar, you're entering your own grave. Turning most of your body into a molecular soup would be suicide. A caterpillar, unless it makes it through to the adult, is no good because it can't reproduce. You're not going to have offspring, and so you're a dead-end street evolutionarily. So it wouldn't be any benefit at all to kill yourself unless you've got a hidden plan up your sleeve. For å synliggjøre denne transformasjonen kan vi sammenligne metamorfose med en modell til Ford som bygger sin egen garasje rundt seg. På innsiden blir mesteparten av bilen smeltet ned til materialer av glass, gummi og metall. Delene settes så sammen på nytt til enheter som mer kompleks enn noe av det som fantes i T-Forden. Vi blir fortalt at utviklingslæren er grunnlaget for moderne biologi. Men kan evolusjon forklare metamorfose? On the evolutionary view of life, in particular on the Darwinian view of life, everything that an organism does, every feature that it has, all of its details ultimately relate to the requirements of natural selection. So to build the first butterflies, natural selection would have had to work entirely through genetic mutations. They're the raw materials of evolution. Teorien om naturlig utvalg hevder at ansamlingen av mange mutasjoner over lang tid motoren som får fram alt komplekst liv på jorden. Generally speaking, mutations are mistakes. It's a change to the DNA, and these mutations happen in a random way. They're not
guided or directed to happen in the right order, in the right sequence, in the right time. Once you're committed to the chrysalis stage, there's no going back. You have to complete the transition. A caterpillar that's equipped to go 10% or 25% of the way through metamorphosis is no way through metamorphosis. Part way into a process that requires getting out the other side as a fully formed adult doesn't work. If you get the eyes right, but the gut wrong, it's a failure as a butterfly. If you get the wings right and the legs right, but the muscles don't attach, that butterfly's going nowhere. It's dead. Metamorphosis, if it came into existence at all by an undirected process, had to have done so in one fell swoop. Natural selection, by definition, I would say, cannot build that kind of process. To create a process like metamorphosis, you'd need a totally different type of cause. Something that could see a distant target, keep that target in focus, and provide all the resources necessary to hit the bullseye on the first shot. I think the only cause that could have accomplished that is an intelligent agent. As human beings, we have a unique gift that enables us to evaluate evidence and then arrive at logical conclusions. That's what science is all about. When you see certain effects in nature, it's your responsibility as an investigator to find the cause that will explain the effect. When you process all the evidence revealed through metamorphosis, and then you ask yourself, in your own experience, what kind of cause could bring about these results? I think the only reasonable answer is an intelligence that transcends the natural world. A designer with foresight and a sense of engineering and artistry. And the ability to light up the sky on a summer afternoon with magnificent evidence that life on Earth is the product of something greater than a blind, undirected process. Det skal være lov å stille spørsmål. Det skal være lov å tenke nytt. Og da blir spørsmålet, hva tenker du? Takk for din tid.